Ok, da fortsetter vi. Vi var på hvilken side? Vi var på hotelldøgn. Og som sagt da, korrigere den tingen her. Det skal være 2175. Vi regnet på typetallet i stad. Og fant ut det. Og vi tok også median. Her er en viktig ting som er litt vanskelig å forstå. Det er altså det observasjonsnummeret som skal være i midten. Og hvis vi ser her da, så ser vi da at på tabellen vår, at det midterste observasjonsnummeret, så ser vi at her er antall observasjoner. Og for å finne observasjonsnummeret da, det som er på midten, da tar vi altså antall observasjoner, som var like 2175. Og det er et odde antall. Og hvis vi tar da finn midten til den her, bare tar sånn, hva får vi da? Hvis dere har kalkis med dere. Jeg har ikke kalkis med meg, så dere kan bare gjerne gjøre det her og nå. For å finne midterste, hva får vi her da? Eksakt tall? 1087,5, ja. Derfor, for å slippe den der komma-femmen for å få et heltall, så ser vi at ok, hvis det her er odde, så legger vi til en ener og deler på to. Og hva får vi da? Da får vi 1088. Så dette her, observasjonsnummeret, det er veldig viktig da. Midterste. Observasjonsnummer. Så når vi skal finne median, så er det altså, vi må finne det midterste observasjonsnummeret. Men når vi har en tallrekke, som vi hadde før, der det var bare en observasjon per, sånn som her, så var det bare en observasjon for hvert tall. Da blir det midterste, skal jeg ta seg. For da er det bare en observasjon per verdi. Mens i det hotelldøgnet derimot, hotelldøgnoppgaven, så ser vi at for hver dag så har vi mange observasjoner, eller mange overnattinger totalt sett i løpet av et år. Og for å finne midt av da, så må vi finne midten av totalt antall observasjoner, i dette tilfellet 2175. Og fordi at n halve er et kommatall, det kan vi ikke ha da. Så sier vi da at ok, da, i det tilfellet da er det odde, så legger vi til 1. Og får vi 1088, det er den midterste observasjonen. Det midterste observasjonsnummeret. Og det midterste observasjonsnummeret, 1088, det tilsvarer, når vi summerer disse her to, 419 pluss 609, det er 1007. 1027, mener jeg. 28, beklager. Og da ser vi at da er vi ikke helt oppe der enda. Derfor må vi akkurat ha tre å legge til. 350, da kommer vi hit nå, og da er vi på 3. Og da ser vi at selv om typetallet er 2, så greier vi å få ta på skjermen samtidig, det greier jeg ikke. Og selv om typetallet er 2, så er median 3. I dette tilfellet. Så du ser, vi har forskjellige lokaliseringsmål, og de er sammenfallende i noen tilfeller, og ikke sammenfallende i andre. Men det som gjør denne oppgaven litt vanskelig, det er egentlig det som står her, at vi må finne det midterste observasjonsnummeret. Og det midterste observasjonsnummeret, i vårt tilfelle, er 1088.
Da fortsetter vi på samme eksempel som I forrige time, og vi nå på side 32. Og vi har funnet medianen, og vi har funnet, funnet typetallet, og nå skal vi finne modal prosent. Og igjen da, så bare starter vi med definisjonen her, enten det en setning vi må se på, eller så det definisjonen. Og her det definisjonen vi snakker om, og det altså prosentvis, hvis vi ser tilbake på definisjonen. Skal vi se hva det var. Modalprosent prosentvis andel av observasjonene som har verdi lik typetallet. Altså uansett hva selve verdien på tallet så det antallet, altså prosentandel, som interessant her. Altså, hvis vi bare skriver opp definisjonen, prosentvis andel, andel av observasjonene som har verdi lik typetallet, Så typetallet, det fant vi jo ut her, det var 2 dager. Og hvis vi da går til hit nå, så ser vi at ja, det var 2 dager, og hvor mange observasjoner det? Stemmer. 609. Og hvor mange det totalt? Stemmer. 2175. Vi skal oppgi det her I prosent, og da må vi gange med. Bra. 100%, og så setter vi inn her. Og her det kalkulatoren kommer inn I bildet. Kalkis. Når vi setter inn det, så får vi 28%. 2 strek bak og 2 strek foran. Så det her det det her betyr da at det ganske høyt tall faktisk. Modalprosenten på 28% ganske høyt. Og det betyr at det en veldig stor andel av hotellgjestene til det hotellet her som bor 2 døgn. Det sånn vi kan tolke det. Så går vi på nest siste halvdel av oppgaven som spredningsmål. Spredningsmål, og regne ut en del ting I den sammenheng. Da tar vi første kvartil, da må vi finne de 25%, hvis du har den figuren her, da må vi finne de 25% observasjonene, altså det observasjonsnummeret som gjør at nedenfor så vi 25% av observasjonene ligger nedenfor det observasjonsnummeret. Og for å finne det observasjonsnummeret så har vi altså 25% og det 0,25. Og så vi her. Her har vi fortsatt n lik 2175 og det fortsatt Odde. Og siden det Odde så må vi da legge til n pluss 1. For å finne observasjonsnummeret. Og da kan vi sette inn her 0,25 gange 2175 pluss 1. Og så setter vi inn det I kalkis og får 5,44. Så 5,44 det altså observasjonsnummer. Kaller det her for obs-nummer. Hvor vi igjen da? Da vi på 2. Så det gjør at første kvartil, eller nedre kvartil, 2 dager.
Ok. Så gjør vi tilsvarende for tredje kvartil, eller øvre kvartil. Da ser vi at det blir akkurat det samme. Og da er det ikke 25, men... Og det samme her. Og da får vi et annet tall her, nemlig 16,32. Det er altså fortsatt sånn at dette er altså observasjonsnummeret. Og når vi snakker om midterste av ting, eller midterste av rekka, så det er observasjonsnummeret vi snakker om i den sammenheng. Og det observasjonsnummeret som tilsvarer at vi har 75% til venstre for det nummeret, i dette tilfellet her er det 6,32. Og da må vi igjen se på tabellen. Og hvis vi da tar for eksempel de fire første dagene og plusser sammen dem, så la oss bare gjøre det. Så prøver vi da med 4,19 pluss 6,09 pluss 3,05 pluss 2,04. Bare ser vi hva vi får da. Da får vi 15,37. Og vi ser at det er litt for lite. Så vi må ha med i hvert fall NT. Hvis vi plusser på her da, 177, som er neste, så får vi 17,14. Og da har vi kommet over det nummeret. Og det betyr at det er 5 dager. K3 er lik 5 dager. Og da blir det veldig enkelt da med kvartilavviket. Kvartilavvik er lik K3 minus K1, som er parentes. 5 minus 2 Ser dere at det gjør et lite nummer ut av benevning? Både K1 og K2 har benevning, nemlig dager. Og så gjør jeg litt kompakt og smart. Jeg setter en parentes på denne måten, en gange foran. Da kan du på en måte tenke det. Slik at 5 har benevning dager. 2 har benevning dager. Og da setter jeg ofte en parentes rundt sånn, og setter dager utenfor. Nesten som faktorisering, som vi lærte om i fjor. Og da blir det her 3 dager. Så la oss prøve å sette det her opp på en linje der vi første vi må gjøre når vi ser en sånn ting, er å prøve å orientere oss hva er på aksen. Og det som er på aksen her, det er antall overnattingsdøgn. Og da ser vi at antallet, det er ikke vits å ha mer enn 10, for det er veldig sjelden det er så mange. Og da ser vi at K1 er 2 dager, K3 er 5, og avstanden mellom de to, som er selvfølgelig et mål på spredning, kvartilavviket, et mål på spredning, et mål på usikkerhet, det er da differansen mellom de to. Og K2, som er samme som medianen, og så K2 og medianen er samme tingen. Det kan vi liksom bare skrive ned eksplisitt. Skriv ned det her. Husk. K2 er lik median. Og da ser vi det at K2, som er et mål på midten, det ligger der det gjør, skal jeg til å si, og
det ligger også litt til venstre her, kan du si. Det ligger ikke midt mellom kvartilavviket, men det ligger, der, ligger mer her, for tyngdepunktet, midta, sentrum, det på en måte mer orientert her nede, mer enn å være her oppe. Så da ser vi da at det grovt cirka 25% av gjestene har to hotelldøgn eller mindre. 50% av, altså halvparten av gjestene har tre døgn eller mindre. Og 75% av gjestene har fem døgn eller mindre. Og utifra det her da, så får vi et bilde av hvordan den typiske hotellgjesten til det hotellet her er. Og da skjønner vi også det at det at det var 8 og 9 døgn, det veldig, veldig sjelden. Et spørsmål? Ja. Ok. Ja. Det var et godt spørsmål. Forskjellige målinger da, som at hvis du skulle ha svar på det her da, så skulle du skrive at du betaler hvor døgn man medianen. Ja, altså det hyppigste er to dager. Det er riktig sånn som du sier. Mens midta, for det jo en del som har både 3, 4 og 5 døgn, men midta i en viss forstand er 3 døgn. Selv om det hyppigste, det som virkelig forekommer hyppigst, er 2 døgn, så er midta i medianforstand, det er 3 døgn. Fordi at selv om det hyppigste er 2 døgn, så er det tross alt en del som har både 3 og 4. Og av den grunn så kommer da midta i medianforstand, blir faktisk 1 døgn mer. Så selv om den to det hyppigste, det de fleste som faktisk har 2 døgn, det det som forekommer oftest, så fortsatt ikke er det nødvendig at midta i medianforstand er akkurat der. For det tross alt folk som har både 3, 4 og 5 døgn, og det forskyver midta i medianforstand litt oppover. Er det som regel det? Nei, det er vanskelig å si noe generelt om. Vi skal prøve å regne noen eksempel på det, og da blir det enklere å forstå når vi har konkrete oppgaver å tolke. Ellers så blir det veldig sånn abstrakt. Så la oss gjøre det, se på konkrete eksempel, og så prøver vi å tolke det og kommentere det her etter hvert. Eksempel 5. Nå vi på side 35 i kompendiet. Vi skal se på gjennomsnitt, varians og standardavvik. Eksempel, side 35. Anta at vekta i kilo hos N lik 12 skolebarn er gitt ved den rekka der. Finn gjennomsnitt, varians og standardavvik. Og det vi kan gjøre, det å starte med å skrive opp det vi vet, men ikke reprodusere hele oppgaven, det ikke hva vits, man skriver det viktige. Og N lik 12, det greit å vite. Og så har vi disse tallene der. Og så skal vi regne ut i romertall 1, så skal vi ha gjennomsnitt. Og før vi starter å bruke formler og sånne ting, så skal vi prøve å se om det her stemmer med intuisjon. Og la oss si at dere ikke hadde gått på mattekurset og ikke hadde kunnet den tekniske definisjonen av gjennomsnitt, så har jeg faktisk en mistanke om at dere likevel hadde greid å regne ut gjennomsnittet, altså gjennomsnittsvekta, det er så 12 skoleungene. Hvordan har dere vel gjort det, bare sånn i vanlig språkbrak, hvordan har dere vel gjort det her, angrepet dette i prinsipp? Ja, det er helt rett. Lagt sammen alle vektene, og så delt på antallet. Det er helt rett. Og da er egentlig mitt spørsmål da. Den definisjonen av standardavvik som vi har gjort i det faget her.
som vi gjorde på side 25. Dere trenger ikke slå opp der, for jeg kan slå opp for dere. Den formelen der, det er den tekniske, matematiske definisjonen av gjennomsnitt. Og da er mitt spørsmål, den tekniske definisjonen der sammenfallende med det dere sa til meg i stad? Du summerer antall kilo av disse ungene, alle sammen, vekta til alle sammen, og deler på 12. Er det det samme som står på tavla? Det er det. Men først skal du summe, og så skal du dele på 12, da. Men der står det noe 1 over foran. Det er det samme. Så da ble dere ikke lurt av det, så da prøver vi å regne ut det her og se hva det faktisk blir. Gjennomsnitt. Og vi bruker å betegne gjennomsnitt med et strek over sånn. Det er altså empirisk gjennomsnitt. Empirisk gjennomsnitt når vi har liksom antall observasjoner. I det tilfellet her så er det vekta til de 12 skoleungene. Ikke sett inn tall med en gang. Bruk formelen 1 over n summe i er lik 1 til n over xi. Og nå kan vi da sette inn tall. Og da får vi 1 over 12 og så en stor parentes. Og så setter vi inn alle vektene. 51, 54, 51, 52, prikk, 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 prikk. Og den siste er 43. Bra. Supert. Og nå mitt spørsmål til dere, hvis vi kladder litt på siden her. Er 1 over 12, og så den tingen der, er det det samme som summen av tingen, og så deler på 12? Ja. Det stemmer. Når vi setter inn her, så får vi 53,1 kilo. To strek bak og to strek foran. Da har vi funnet tyngdepunktet, på en måte, sentrum eller gjennomsnittet. Nå skal vi prøve å finne variansen, som er et mål for spredninga. Ja, jeg tror jeg har lyst til å viske ut det her, for jeg sløste sånn med plassen. Er det greit? Vi skriver opp bare svaret, og det var 53,1 kilo. Nummer tar 2, varians. Det er samme som SX i andre. Det er 1 over n minus 1. Summe i lik 1 til n av XI minus X bar kvadrert. Det er et godt spørsmål. Skal vi se på det? Hvis vi ser her på definisjonen, så ser vi da at de har en liten fotnote her. Nei, men det er at når vi har n antall datapunkter, så har vi n minus 1 avvik. Det er sånne n-effekter, dette her, kan du si, som egentlig ikke er så veldig viktig for oss. Men la oss bare se på et lite eksempel. La oss si at vi har tallet 3, 7 og 12. Hvor mange tall er dette her? Det er tre tall. Og så skal vi se hvor mange differanser er det her nå. For differansen mellom 3 og 7, da har vi en differans. Det er altså 3 minus 7, det er altså 4. Enig? Og så har vi en differans her, som er 7 minus 12. Og differansen mellom disse, hvis du tar bare absoluttverdi, da, så er det 5. Enig? Så forskjellen mellom disse to tallene er 4, og disse to tallene er 5. Så hvor mange avvik har vi, eller hvor mange differanser har vi?
antall differanser, eller antall, hva skal jeg si, avvik. Hvor mange er det? To. Jo, men det vi tar bare mellom på en måte naboene. Det er også mellom 3 og 12, det er riktig. Men vi tar bare mellom påfølgende tall når vi setter i en ordnet rekkefølge. Så der ser du. Vi har 3 tall. Men vi har bare 2 avvik. Og generelt, når vi har Nils tall, så har vi Nils minus 1. Det er forklaringen. Så da skal vi bare ha det i bakhodet, at når vi har Nils antall tall, så ser vi antall sånne differanser, for det her er jo en differans. Det er differansen mellom et gitt tall og snittet. Da har vi n minus 1 antall avvik, eller n minus 1 antall differanser. Så det er et veldig godt spørsmål, så vi kan bare huske på det, og så skal vi prøve å regne på det her og forstå hvordan vi skal tolke resultatet. Det er et veldig godt spørsmål. Og nå setter vi inn tall som er 12 minus 1, og så. Som sagt, bruk formel først, deretter tall. Ikke smell opp tallene med en gang, for da er det lett å gjøre feil. Og hvis dere gjør feil, så er sannsynligheten for at de greier å forstå hvordan dere har tenkt, mye mindre. Og så tar vi den første først. Skal vi se. La oss gå tilbake igjen til oppgaven. Så tar vi 51 kilo minus, og hva var snittet? 53,1, hvis dere greier å se det her. 53,1. Og det skal kvadreres. Pluss det neste tallet, som er 54. 54 minus snittet, som er fortsatt 53,1 kvadrat. Og så setter vi inn alle disse tallene her, og så regner vi ut med kalkis. Kalkis. Og da får vi her da, må vi ha benevning. Hva er benevningen her, og hvorfor er det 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 er? Det er kilo, og dette og snittet er også kilo. Og så når vi har noe som er kilo, så kvadrerer vi det. Da får vi kilo kvadrat. Så benevningen her, når vi setter inn kalkis, er altså 30,6 kilo kvadrat. To strekk foran, to strekk bak. Nå kommer det viktige punktet da vi skal regne ut standardavviket, som er kvadratrota av det ene kvadratrota av det andre. For da får vi en størrelse som vi kan forholde oss til på en enklere måte, fordi at det har faktisk... Er dere som husker sammenhengen mellom standardavvik og varians? Hvis vi kladder litt her på siden. STD avvik. Det var lik kvadratrota av... Bra. Og hvis variansen har benevning, hva har da riktig kilo kvadrat? Hvordan benevning har da standardavviket? Bra. Slik at hvis vi skriver det ned eksplisitt, så betyr det at denne karen her, den har benevning kilo kvadrat. Og så skal vi ta kvadratrota av det. Kvadratrota, det er samme som opphøyd i en halv. Og da ser vi at en halv ganger to, så blir det en. Så da blir det på en måte kvadratrota i første her. Og det her blir da
kvadratrot i første, og det trenger vi egentlig ikke å skrive, det er bare vanlig kilo. Så vi trenger ikke å skrive kilo i første, men det er også vanlig kilo, skal jeg ta og si. Og derfor er den interessant å regne ut, for den kan vi liksom forholde oss til. Standardavviket, som er sx da, som er kvadratrotet av sx i andre. Og igjen da, så bruker jeg en formel. Jeg går ikke rett på sak her og bruker kvadratrotet. Veldig lurt å spandere på seg et pittelite mellomregning med bokstaver, før vi smelter inn tall. Og så satte vi inn det der, som var 30,6 kilo i andre. Og nå er det kalkis. Og da blir det her 5,5 kilo. To strek foran, to strek bak. Nå skal vi prøve å oppsummere denne oppgaven her i en linje, i en setning. For det er veldig vanlig når vi skal oppgi observasjoner av denne typen og skrive det på følgende måte. Det er det at vi setter her og skal beskrive det her. Det er gjennomsnittet pluss minus et standardavvik Sx. Og det er i dette tilfellet, så kan det igjen være litt lur da, å skrive en parentes sånn, og så benevning utenfor. Og hva var snittet? Skal vi se noe om jeg tror kanskje jeg skal prøve å skrive det her, i stedet for jeg har litt for lite plass. X bar pluss minus Sx, det er samme sånn. Og så skriver jeg en stor parentes, og så setter jeg kilo utenfor. Da er det faktorisert. Og så tar jeg og skriver inn snittet, som er 53,1 pluss minus 5,5 kilo. Hvis du på en kort og veldig god og kompakt måte skal angi vekta til den klassen her av 12 skoleunger, så det er lurt og hensiktsmessig og beskrivende å si at jo, det er 53,1 kilo pluss minus 5,5. Så til og med før dere har lært om det her, så tror jeg ikke at de fleste av dere, når dere skal anslå ting, så har dere sagt ja, vi møtes klokka 12 pluss minus 10 minutter. Da har du angitt standardavviket. Og du har angitt gjennomsnittet, eller forventninger, burde det kanskje egentlig vært det her da, som vi skal lære om senere. At det beste gjettet du kan ha, best guess, altså beste gjetninga du skal ha, hvis du kan ta et shot in the dark, så er det bare gjette, så den beste gjetninga her, det er 53,1 kilo. Og så skal du angi sånn noenlunde usikkerheten rundt dette her. Usikkerheten rundt gjettinga di. Ja, da anslår du pluss minus 5 kilo. Eller pluss minus 10 minutter, som kunne det også ha vært. En spørsmål. Da er spørsmålet om det... Ja, altså, hvis vi ser på det her da, altså spørsmålet er om du alltid kan være ene eller andre veien. Altså om det for eksempel bare er 53 kilo pluss 5,5 kilo,
Så jeg svarer på det, nei, det kan det ikke være. Det er liksom, det her angir usikkerheten, og på en måte, det her er midten på en måte. Sentrum, tyngdepunktet, best guess. Da er det alltid sånn at du kan gå begge veier. Så svaret på det må være pluss minus der, for det at det, når det her er snittet, så kan usikkerheten slå ut både den ene eller den andre veien. Vi skal ha et siste eksempel her nå, som er veldig knyttet til gjennomsnitt og varians. Og det har noe med aksjeanalyse å gjøre, og det har noe med relaterte øving 1 å gjøre. Men vi foreslår det at vi tar pause nå, og så begynner vi heller litt før kvart over.